Nå begynner det å bli en del pakker, altså. Det her er russegruppe-merchen som jeg skal dele ut, og så videre. Og pluss mitt. Det her er alt fra IKEA som vi skal bygge nå i denne episoden. Dette her er alle kaker jeg solgte med russegruppa. Herregud. Og dette er selvfølgelig russegruppe-banner med logo og navn og sånn, for slipet vårt. Og så har jeg to Elgato Keylights. Åh, deilig! Det var alle buksene jeg hadde, de to lille greiene som var der. Den ble dritfin, jeg elsker hvor matten er og alt det greiene der. Er det sånn at jeg valgte bare å stoppe malinga ved de der dørene der, hylledørene. Men jeg vurderer faktisk å male over de, enten det eller å lage sånne kule delusional trekanter. Hvor er det jeg skal gjøre det her? Do you need help with that? Nei, hva? Det har ikke du snakket om. Hvordan skal du liksom hjelpe meg med denne sånne drona til å... herregud. Man har alltid sagt at det går fortere å rote enn å rydde. Og jeg har alltid trodd at det er motsatt. Fordi for å rote så trenger du å rydde, ikke sant? Men... jeg begynner sakte men sikkert å tro på det. Det der greia, her er alt for støvete. At jeg orker tenke på hvor støvete PC-en er. Nei, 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 unnskyld til alle dere PC-lovers. Dere skal ikke se på det fæle greia det her ligger. Men nå er i hvert fall at det rotet her som jeg tror er livsviktig og ikke viktig nede der. Og så skal vi finne en plass til å ha skjermen og den andre skjermen og alt det greia her. Så skal hele pulten vekk, og så kan vi vaske alt sammen og begynne å bygge den nye pulten. Woo! So you're so going to screw this up. Åh, hold kjeft, du har sett på noe musikk i stedet for å faen meg komme og stresse meg med det greiene her. Going to screw this up, my hair der. Åh, ok, det var tyngre enn det jeg trodde. Ok, så da pulten nede, fikk hjelp av pappa til å bære ned det svære greiene, og så la jeg resten ut i gangen, og så tok jeg frem denne her platen jeg kjøpte fra IKEA. Jo, forresten, den var så perfekt at jeg ringte FaceTime på broren min, og han skulle være så smart og flink at han skulle måle riktig, ikke sant? Og så målte han med inch i stedet for, og det så dere på første episode, han var så dum at han ikke skjønte forskjell på inch og centimeter, og vi gadde ikke å forklare han det, så vi bare gjorde om der og da. Og så fikk vi selvfølgelig feil tallet han i tillegg, så når jeg kjøpte denne her på 2 meter og var så sikret på at den kommer til å være mye, mye kortere enn avstanden her, så ble den faktisk 3-4-5 centimeter for lang. Og IKEA-bord er ikke laget av 100% tre, så jeg kan ikke kutte i den, for da går den i stykker. Så da enten så må jeg kutte i døra, som jeg ikke fikk lov av pappa, eller så må den døra bare låses. F meg. Men samtidig så har jeg en hypotese om at hvis bordet kommer til å ikke stå 100% inntil veggen, men lenger ut, så vil diameteren, altså radiusen til døra når den åpnes, bli kortere, for den går jo lenger inn samtidig når den åpnes, ikke sant? Så da kommer den til å akkurat kunne gå rett forbi uten å treffe, fordi det er såpass lite forskjell. Men det får vi bare prøve. Det eneste jeg kan gjøre er å bygge den nå, sette på bein og så videre, og så prøve ut. Men jeg kommer ikke til å ha den inntil veggen uansett, for jeg må ha LED-lysstriper bak der, og da må jeg ha den litt unna sånn at det kan glowe. Mounte disse to beina på plass. Den i midten, jeg tegnet egentlig og målte sånn at det ble riktig avstand som alt sammen, og skulle ha den bakerst sånn at beina mine ikke gikk inn i beina jeg skulle flytte med. Men så tenkte jeg, den er 2 meter, og jeg har verdens største dataskjerm som veier ganske, ganske mye. Og jeg vil ikke at det bordet her kommer til å bøyes ned, for det er det som kommer til å skje, det er derfor den beamen i midten er viktig å ha. Og i tillegg så er IKEA-bordene laget sånn at det er 3 under akkurat der du skal borre, men ikke resten, der er det sånn papp, ikke sant, sånn, ja, dere kan søke det opp og se på det selv, jeg trenger ikke å lære dere det. Så brukte jeg de gamle fra før, borret de inn i en av de gamle høra, sånn at det går rett inn i 3D også, så de sitter ordentlig fast, og så skal vi inn i veggen.
se der. Det går akkurat. Ah. Det lønner seg å være smart, Petter. Bruke huet. Matcha jo bare med hvitt da. Og så har vi det aftermest da. Ja da. Mm. Men vet du hva? Jeg lønner seg å være YouTuber, for da kan du bare... Ja så, du kan lure på hva de to beina her er for. Det er for pulten der, men den kommer ikke før tirsdag etter første livestream, som er på mandag. Men ja, uansett. Mandag 12. oktober så går vi live klokka 19.00 på twitch.tv/... Zorfio_live, det er det jeg heter på Twitch, Zorfio_live. Det må dere ned i første link i beskrivelsen. Trykk der, trykk på det hjertet for å follow oss, så du blir varslet når jeg går live. Og ja, ses mandag. Der borte. Ja, endelig ser så vakkert. Nå har jeg for første gang i mitt hele liv hatt PC-en opp på pulten, det har jeg aldri opplevd før. Men det ser skikkelig bra ut, synes nå jeg da. Og med det, mine damer og herrer, så har vi to stykker installert i samme høyde, sånn pluss minus. Ja. Jeg tror det blir bra, ja. Nå skal vi bare fylle de med planter, så jeg bare, whoop! Så jeg tenker vi avslutter det der. Planter er på plass, hyller er på plass, alt sammen. Det eneste vi venter på nå er denne flotte bordplaten som skal være her. Og så må jeg pusse... altså vaske opp resten av tastatur og så videre, og koble til og alt sammen, men det tenker jeg ikke er så veldig viktig å filme på. Jeg kan heller vise det ved den turen vi skal ta, altså room tour, som er neste episode. Og da, planen er jo da bygge en sånn rack med de gamle plankene fra elpulten opp i taket, så at da de Elgato-lysene her, de der profesjonelle filmstudio-lysene, kommer ned fra taket, så at jeg da kan skyte dem mot oss når vi da skal filme, og da kan jeg også styre de. Jeg vil ha en sånn greie så jeg kan enten hjul eller noe sånt, så hvis jeg da skal bruke tekst-hjul-setupet, så styrer jeg det dit, og hvis jeg da skal bruke den der, så styrer jeg det dit, og så motsatt, ikke sant? Så vi får se hvordan det blir. Kanskje det blir 5 episoder, vi får se hvor mye arbeid det blir. Men vi får se, ja, greit, snakkes resten av ferien og resten av episodene. Husk å abonner og like og del kanalen og skru på bjellene så du er varslet for hver eneste episode. Og tusen hjertelig takk for at dere alle er sammen her. Og hvis du ser videoen da, så like. Like hvis du liker den. Dislike hvis du ikke liker den. Men gjør den. Bare vis meg sånn at jeg kan alltid ha mulighet til å forbedre. Det er veldig viktig.